Jeg er glad for at statsråd Solheim er så ærlig at han bekrefter at det ikke per i dag finnes noen regler for bruk av budsjettstøtte annet enn statsrådens egen politiske holdning. Det kan jeg forsikre statsråden og eventuelt andre om at kommer til å endre seg med en borgerlig valgseier i 2013. Vi ønsker at demokrati, respekt for menneskerettigheter, parlamentarisk kontroll, godt styresett, antikorrupsjonsarbeid skal ligge til grunn for bruk av budsjettstøtte. Budsjettstøtte egner seg ikke som virkemidler til land som går i feil retning i forhold til demokrati, ei heller har parlamentarisk kontroll og kan se at det er en politisk kontrollmekanisme hva pengene brukes til. Jeg vil også si at i land hvor korrupsjonen er stor, er budsjettstøtte dessverre med på å gi flere fristelser. La meg også stille et undrende spørsmål til representanten Svein Roald Hansen, som i sitt første innlegg kom med en påpakning nærmest til norske borgere at man skulle vokte seg vel for å reise til land uten norsk ambassade. Ja, vi er jo så heldige at vi reiser som befolkning stort sett overalt til enhver tid. Vi vil aldri som nasjon, uansett hva slags budsjett man legger til grunn, ha muligheten til å ha en ambassadetilstedeværelse overalt. Mener fremdeles representanten Svein Roald Hansen at norske borgere ikke skal reise til de steder uten norsk ambassade? Så i forhold til hva som ble sagt med ILO. Høyre ønsker et anstendig, globalt arbeidsliv. Ingen kan ta fra oss det ønsket og det arbeidet. Men vi mener at ILO ikke er det beste virkemiddelet for å oppnå det. Det er så mange rapporter som ligger til grunn som viser at ILO som organisasjon ikke samsvarer godt nok både med den ressurssituasjonen de har i dag og med våre egne målsettinger for globalt arbeidsliv. Det gjør at vi vil forsøke å bruke midler innenfor dette feltet på andre organisasjoner, andre tiltak. Så i forhold til Laila Gustavsen og i forhold til kriterier på menneskerettighet og demokrati. Ja, det er helt åpenbart at vi ønsker at demokrati, respekt for menneskerettigheter skal spille et helt annen rolle i norsk bistand enn det gjør per i dag. Og representanten Ine M. Eriksen Søreide kommer til å gå klart inn på det i sitt innlegg. La meg si til slutt, og spesielt i forhold til representanten Vedum, som helt riktig ikke lar noen anledning gå fra seg for å komme med kritikk av Europa. Det som skjedde var først og fremst med euroens inntog, at man fikk en unik mulighet til å låne penger som stat til lavere rente enn det man hadde tidligere. Det viste svært mange land at de ikke var ansvarlige nok til å følge en ansvarlig finanspolitikk, og det medførte igjen at man kom i den situasjonen man er i dag. Det er ikke euroens feil, det er dårlig finanspolitikk.